finnes nesten ingen organisasjon som jobber for virkelige flyktninger, de som virkelig har det vondt og fælt. De aller fleste organisasjonene, de jobber for rettighetene til grunnløse asylsøkere i Norge, i veldig stor grad. Og de får penger fra det offentlige for å jobbe for det. Jeg må virkelig si for at dette er jo en av de grunnleggende tingene som faktisk gjør det vanskelig for Fremskrittspartiet å operere, er jo nettopp den opinionen som er imot dere. Når du da sitter i regjering og finansierer den opinionen som er imot dere, så virker det litt tafatt. Og de sprer en oppfatning som gjør at folk rygger når de ser Fremskrittspartiets politikk. Altså, vi utdanner folk til å ikke skjønne noe som helst når de går ut av universiteten, og så må de bruke mange år på å realitetsorientere seg. Det er jo helt absurd i utgangspunktet, sant? Kjempeutfordringer nå i politiet, forsvaret med hele den ideologien. Sånn, politihøyskolen, det sitter jo bare sånne SV-folk som har overtatt lærepostene nå, og det ødelegger politiet dette. Det er dere nødt til å ta tak i, altså. Ellers så vil dere alltid måtte sitte og jobbe med en sånn der strøm av mennesker som kommer ut av sosialiseringssystemet vårt, som rygger hver gang de hører realistisk politikk. Det er faktisk det viktigste dere må gjøre. Jon Helge, tidligere varaordfører for Fremskrittspartiet i Drammen, nå stortingsrepresentant. Hvorfor sa du ja til å bli innvandringspolitisk talsmann? Det er fordi at det er nok kanskje den saken som gjorde meg interessert i politikk. Jeg mener jeg så tidlig at den utviklingen som var i Norge ikke var bra. Og så har jeg bodd i Drammen i mange år og sett de gode og de mindre gode sidene med innvandring på nært hold. Og det er noe jeg brenner for å gjøre noe med, for det er veldig viktig for Norge, hvordan Norge skal utvikle seg fremover. Så at jeg fikk det tilbudet når jeg kom inn på Stortinget, det synes jeg var stort. Og det er en oppgave som jeg har stor respekt for, og som jeg liker veldig godt å jobbe med. Ja, liker du det egentlig? For det er jo betydelig stigma knyttet til det å være innvandringspolitisk talsmann, og da særlig for det mest innvandringskritiske partiet på Stortinget. Hadde du ingen betenkeligheter med det? Nei, overhovedet ikke. Det var med en gang det tilbudet dukket opp, så mente jeg at det er rett posisjon for meg. Og jeg gikk ikke inn i politikken, det har jeg vært bevisst på hele veien. Jeg gikk ikke inn i politikken for å få meg mange nye venner. Det kan jeg få på andre måter. Jeg har fått mange nye venner i politikken, men det er ikke derfor jeg driver med dette. Og det har sikkert skaffet meg en del uvenner som mener at jeg står for ting som er galt, men jeg er helt overbevist om at det jeg driver med er riktig. Og det er også viktig. Derfor har jeg ikke vært i tvil om at jeg skulle takke ja til den jobben. Men selvfølgelig, jeg har jo snakket med familie og sånt, men det var ikke mye tvil der heller. Men når det gjelder innvandringen, hva er det du ser som hovedproblemet, og hva var det du mente du så i en tidlig alder? At man først og fremst gjorde feil i integreringspolitikken. Man var bare opptatt av å legge til rette, og legge til rette, og legge til rette. Og man skulle forstå og forstå og forstå alt. Man skulle tolerere alt, som man heller ikke tolererte fra andre grupper, men fra innvandrergrupperinger. Så jeg tidlig at allerede i skolen at man tolererte og tålte en god del, som ikke vanligvis ble akseptert. Og det er noe som jeg mener var helt galt, og jeg mener at det er det vi ser resultatene av nå. I senere tid så har jeg jo sett at hovedproblemet er jo antallet som kommer. Det er jo et antall som kommer til Norge som er høyere enn det vi har sjans til å integrere, uansett hva vi gjør. Derfor er min viktigste jobb nå å bidra til at vi får antallet ned. Så hjelper vi jo ikke mange heller på den måten vi gjør nå. Vi skaper forholdene dårligere og dårligere, og skaper større og større problemer i Norge. Og vi hjelper ikke de som virkelig trenger det rundt om i verden, så det er ikke noen gode grunner, spør du meg, til at vi skal drive på akkurat sånn som vi gjør i dag, og har gjort frem til i dag. Men hvordan skal vi få antallet ned? Det er med nye innstramminger. Vi har, med den tiden FRP har sittet i regjering, fått til blant Europas strengeste asylpolitikk. Og det er bra, men vi ser at fortsatt kommer det et veldig høyt antall på familiegjenforening, for eksempel. Og det neste som er viktig å gjøre noe med nå, det er å få ned antallet på familiegjenforening.
Hvordan skal dere gjøre det? Men vi må jobbe for å få flertallet på Stortinget til å forstå hvilken vei dette går. Men vi må få flertallet på Stortinget til å forstå at det har en sammenheng. Det vi ser i Oslo, det vi ser av utvikling med ungdomskriminalitet, økt fattigdom, økt utenforskap, mindre arbeidsdeltagelse og alle de, og mer kriminalitet, alle disse tingene her har en sammenheng med innvandring. Og for å få gjort noe med det, så må vi få ned antallet. Og det er mange måter vi kan gjøre det. FRP har jo foreslått tiltak i en årrekke for hvordan vi kan gjøre det. Og vi har fått gjennomslag for noe nå i regjering, men det er fortsatt mye å gå på. Men du sier dere må få Stortinget til å forstå hvordan så dere jobber opplysningsmessig i forhold til de andre stortingsrepresentantene. Er det sånn dere tenker dere at dere skal få gjennomslag? Men også opp mot den store, store lobbyvirksomheten som jobber for en høy innvandring. Og dem er det mange av. Og de påvirker Stortinget, kanskje mer enn det FRP klarer. Sånn at vi jobber med å opplyse rundt på flere forskjellige nivåer i samfunnet, både på Stortinget, men også opp mot de organisasjonene vi stadig, og aktivistene vi stadig debatterer med. Men de er jo i veldig stor grad statsfinansiert, statsstøtte aktivister som dere jobber imot. Og dere har jo sittet i regjeringen i snart 5 år, og de fortsetter å få penger på budsjettet. Er ikke det et paradoks? Vi har noen kriterier for at organisasjoner skal få penger, og det er sånn et demokrati fungerer. Man skal ikke gi ut penger etter hva slags politiske meninger de forskjellige har. Men det er vel de facto det som skjer, er det ikke det? Men skal ikke gi ut penger etter de meningene disse organisasjonene har. De oppfyller noen kriterier og får det, men vi kan like godt jobbe for å opplyse de om hvordan ting er. Men det viktigste jobben er jo å opplyse velgerne om hva de må stemme på, for det er velgerne som til syvende og sist bestemmer. Og jeg synes det er rart at ved forrige valg så var det innvandring som var det viktigste tema for flest velgere. Men i forhold til dette med at de oppfyller visse kriterier, altså de kriteriene blir jo satt politisk, som igjen da disse organisasjonene kvalifiserer til og får da støtte. Det er jo en betydelig, i hvert fall sånn som vi ser det i Resett, en betydelig nærmest industri av organisasjoner, NGO-er som lever av å kritisere streng innvandringspolitikk. Ja, da, det er det. Jeg er overrasket over at det finnes nesten ingen organisasjon som jobber for virkelige flyktninger, de som virkelig har det vondt og fælt. De aller fleste organisasjonene, de jobber for rettighetene til grunnløse asylsøkere i Norge i veldig stor grad. Og de får penger fra det offentlige for å jobbe for det. Ja, altså det er mange, mange organisasjoner som driver med veldig mye rart i Norge som får offentlig støtte, fordi kriteriene er sånn. Jeg tror ikke løsningen er å angripe de støtteordningene. Man kommer ikke veldig langt med det. Vi har tatt fra statsstøtte til. Ja, gjør man ikke egentlig det? Altså, det er vel ikke noe umulighet. Dette er jo, hva skal jeg si, skatteinntekter som brukes og fordeles da til politiske prosjekter som dere i utgangspunktet er imot. Og jeg tror vi er på vei inn på et spor som ikke er bra hvis vi skal gå og fjerne statsstøtte til organisasjoner vi ikke er enige med. Så det er ikke FRP's politikk. Vi jobber med opplysning, vi har gjerne debattene, og vi står veldig godt for den politikken vi står for, som de kritiserer. Det lever jeg ikke med. En ting er jo at de får mulighet til å tale sin egen sak, men hvorfor i alle dager skal de ha statsstøtte? Hvis noen organisasjoner ønsker å bruke ressurser på å overbevise asylsøkere om at de ikke har noe fremtid i Norge og bør reise frivillig, så driver noen av disse organisasjonene som er ganske uenige med oss, også med den type ting. Og da er det noe som jeg synes er bra. Jeg synes vi burde brukt ressursene sine mer på sånne ting, men vi har en frihet i Norge til å drive og stå for og kjempe for det du måtte ønske. Jo, men man kan jo finansiere det selv, eller finansiere det privat. Det er jo ikke sånn at det offentlige er forpliktet til å støtte den type ting. Jeg må virkelig si, for dette er jo en av de grunnleggende tingene som faktisk gjør det vanskelig for Fremskrittspartiet å operere, er jo nettopp den opinionen som er imot dere. Når du da sitter i regjering og finansierer den opinionen som er imot dere, så virker det litt tafatt.
Jeg forstår at mange kan lure på det, men jeg tror ikke det riktig vei å gå ut og si at den og den og den organisasjonen uenig med FRP, derfor skal vi stoppe statsstøtten. Det må jo kanskje formulere det på en litt annen måte, men det er jo det som... Altså, for her har vi, sitter vi jo med en situasjon hvor vi kan si partier som ikke er Fremskrittspartiet har lagt ned som et prinsipp og som en praksis over mange år, kanskje 10 år, at disse organisasjonene skal få penger. Vi har ikke noe flertall nå for å endre den praksisen, men det jeg helt enig med deg i er at jeg synes generelt sett at langt færre organisasjoner burde fått statsstøtte. Det er jeg helt enig i, men at vi skal gå inn og gjøre noe for de eller bare med de som FRP ikke er enig med i alt og ett, det er jeg ikke for. Men at, at det ikke burde være noe statlig oppgave å finansiere alt mulig rart. Flere burde finansiere selv det de brenner for og det de tror på. Det er jeg helt enig i. Og da er det mange som hadde ryket med. Hvis vi hadde fått gjennomslag, og jeg hadde fått gjennomslag for mitt syn på det. Men jeg synes det er et viktig prinsipp at man ikke skal gå og fjerne eller kneble eller gå ut mot de du bare ikke er enig med. For det minner meg om fremgangsmåter som ikke hører et norsk demokrati til. Så det er ikke noen måte jeg støtter å gjøre det på i det hele tatt. Og så er det sånn at selv om noen organisasjoner er knallharde mot FRP på innvandringsfeltet, på noen biter av det, så gjør de fortsatt bra ting på andre felt, sånn at vi kan ikke gå inn og bli overdommere som politikere og hva alle disse organisasjonene skal drive med, men flere burde ha finansiert seg selv, og jeg mener nei, det er ikke, burde ikke vært noe statlig oppgave å finansiere alle disse. Men er svaret ditt også litt en refleksjon av de utfordringene som Fremskrittspartiet har når det sitter i en samarbeidsregjering, altså sammen med Høyre og nå da også Venstre, at det er manglende gjennomslag som er årsaken til at du kanskje må forsvare en politikk du ikke helt selv står inne for? Nei, men akkurat det som vi snakket om nå med organisasjoner og støtte til det, det... Ja, vi kan gå på det utenom du har svart godt på det for så vidt, men jeg tenker på generelt, altså, hvordan ser dere på det i Fremskrittspartiet, disse kompromissene dere er nødt til å gjøre? Det er hele tiden en avveining. Hva er det vi får mest igjen for? Og det er mange kompromisser som kan svi, som er surt å bli med på. Sånn er det. Jeg tror fortsatt at vi har mer igjen for, sett i lyset at vi har innført blant Europas strengeste innvandringspolitikk, så ville situasjonen i Norge gjennom flyktningkrisen som vi har hatt, den ville vært verre hvis det hadde vært SV, Arbeiderpartiet og Senterpartiet, og kanskje med støtte av Rødt og Miljøpartiet som hadde sittet og styrt. Vi har tatt et ansvar nå for at ikke den ulykken skal få skje. For det ville vært en stor ulykke for landet hvis de hadde styrt gjennom denne perioden. Det koster for oss fordi vi har ikke fått gjennomslag for alt vi vil. Jeg mener det langt mer vi burde og kunne ha gjort, men det er ikke mulig å få gjennomslag for. Så at, men dette her er det velgerne som styrer. Det er velgerne med sin stemmeseddel som har gitt det mandatet til oss. Og de rett over 15% som stemte på oss, det er den innflytelsen vi får. Men jeg har hørt fra flere som jobber innenfor utlendingsforvaltningen, inkludert i justisministeriet, som sier at det er ikke veldig stor forskjell på å ha en AP-statsråd og en FRP-statsråd i praksis. Og at også Arbeiderpartiet i sin tid, i hvert fall under Jens Stoltenberg, kjørte en ganske stram innvandringspolitikk. Hva tenker du om det? Ja, det kan godt være at noen sier det. Jeg hører mest enkelte mediefolk si det, fordi de synes det er gøy å si, selv om de vet at sannheten er noe ganske annet. Og ja, jeg tror nok også at Stoltenberg var fastere og hardere i klypa enn det nåværende ledelse i Arbeiderpartiet er. Sånn at det kunne man nok diskutert hvor stor skade det hadde vært om Stoltenberg nå hadde ledet. Jeg er derimot ganske sikker på at Støre ikke evner å være så hard i klypa som man må være i en sånn situasjon som jeg har vært igjennom. Og jeg tror at den mannen ikke egner seg som statsminister, spesielt med tanke på innvandring. Og vi ser hvordan Arbeiderpartiet nå vingler, og hvilke krefter som nå rører seg i det partiet.
Det er tydelig at en del har skjedd der. De sterke kreftene som ønsker en liberalisering av innvandringspolitikken, den tror jeg har vokst fram de senere årene. Vi kan sikkert være enige om at det er fløyer i Arbeiderpartiet på dette spørsmålet, at det finnes de som er for en langt mer restriktiv politikk, og så er det også de veldig innvandringsliberale kreftene i et såpass stort parti. Men hvis vi ser på hvem av partiene som har egentlig det største potensialet for en stram innvandringspolitikk, er du enig at det er deler av Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Fremskrittspartiet? Ja, det kan jeg være enig hvis man ser over litt lengre horisont enn de siste årene. For som sagt så tror jeg ikke Støre er rett mann til å bli med på en streng og ansvarlig innvandringspolitikk. Til det har han vinglet for mye og vært ustabil og uklar i de spørsmålene her. Men litt mer historisk sett så tror jeg kanskje at det er Senterpartiet, Arbeiderpartiet og FRP, sammen med Høyre selvfølgelig, som har et potensial for å forstå disse utviklingene. Men det er veldig skuffende, synes jeg, å se hva spesielt Arbeiderpartiet, men også Senterpartiet, har vært med på i Stortinget hver gang det har vært viktige spørsmål som har vært diskutert på den fronten, eller det feltet her, så har de jo stemt på en måte som overrasker meg, og som viser at de har mistet kanskje den klarheten og tydeligheten som man trengte i vanskelige situasjoner. Men føler du at de har stemt mot sin egen overbevisning til dels? Ja. Det tror jeg de er ganske sikre på at de har gjort. Og for deler av Arbeiderpartiet og den delen som har vunnet fram, og det er jo viktig, hvem er det som vinner fram, så har det vært viktigere å påføre regjeringen nederlag, påføre Sylvi Listhaug når henne satt som statsråd nederlag, enn å føre en ansvarlig politikk. Og da er jeg glad at det er vi som sitter ved rattet og ikke de. Men har du også inntrykk av at bekymringen for hva den høye innvandringen vil føre til er større hos et bredt spekter av politikere i mange partier enn det de gir uttrykk for i retorikken sin? Ja, jeg tror at bekymringen egentlig er større enn det de gir uttrykk for. Men er det sånn at partitaktiske hensyn, eller hvordan det fungerer i forhold til velgerne, trumfer en pragmatisk innstilling også for Fremskrittspartiets del? For hvis vi da går tilbake til det med innvandringspolitikken, og jeg oppfatter at det er det viktigste spørsmålet fortsatt for Fremskrittspartiet, så har de jo da egentlig naturlige samarbeidspartnere, på motsatt blokk. Hvordan skaper det problemet for dere i forhold til hvordan dere tenker politisk og hvordan dere tenker kommunikasjonsstrategi? Det er mange eksempler på at det egentlig ikke skaper problemer, og det har vist seg at når det virkelig trengs, så har vi funnet fram til de partiene, altså Arbeiderpartiet, Senterpartiet, Høyre og FRP, har inngått brede forlik på det feltet her, uavhengig av blokkene ellers. Det har gått helt fint på disse viktige innvandringspolitiske spørsmålene fram til de senere årene, altså etter 2016. Og det som nå skjer i Arbeiderpartiet er at de sier de skal inngå færre forlik, de skal trekke seg over til SV, og da kan det bli vanskelig å inngå de tingene der. Så det er jo problemet, at Arbeiderpartiet ser ut til å velge en side, selv om de har noen sunne, gode krefter, i hvert fall én, og det er innvandringspolitisk talsperson i Arbeiderpartiet, som har skjønt alvoret og ser at man må stramme inn på innvandringspolitikken, men han er dessverre helt alene. Det som skjer med partiet er at de trekker over til venstre og fjerner seg fra den strenge, ansvarlige innvandringslinja som vi har blitt enige om tidligere. Men når vi ser på innvandringspolitikken som et viktig spørsmål for Fremskrittspartiet og da, etter manges oppfatning for landet, hva i alle dager gjør Venstre i regjering, og hvorfor var Fremskrittspartiet positivt innstilt til å få Venstre inn? Det er sånn at for å få til noe som helst i regjering eller på Stortinget, så må man ha minst 50% av stemmene. Det har vi ikke hatt på en stund, og det er veldig vanskelig da å styre uten. Og da er det
alltid lurt å prøve å skaffe seg det nødvendige flertallet. Og det gjør man jo ved å inngå allianser og avtaler. Og det betyr nå at man har fått med Venstre på mange ting som de ellers ikke ville vært med på, fordi de får gjennomslag på andre ting igjen. Så det er sånn i å ta, men for å drive landet og styre stabilt, så er man nødt til å skaffe seg så bredt flertall som mulig. På en del områder så står Venstre og FRP veldig nært hverandre. Når det kommer til næringspolitikk og mindre reguleringer og mer liberalisering, så står vi veldig nært ved hverandre og kan få til mye bra. På innvandring så står vi langt fra hverandre, men der tror jeg de fleste er innforstått med at det er FRP som skal styre innvandringspolitikken. Det er nok kanskje det beste for alle parter. Når det var et spørsmål, et politisk spørsmål her rundt dette med bønnerop, offentlig bønnerop, så gikk du ut og sa at du ikke brydde deg noe om det et slikt forbud stred med FNs menneskerettighetskonvensjon. Angrer du på den uttalelsen, eller står du fortsatt ved det? Jeg kunne sikkert vært litt tydeligere på akkurat hva jeg mente. Og så var det en feilsitering fra Vårt Land i den overskriften som de brukte, som alle andre aviser som valgte å ta samme sak ikke brukte. Mener det at hvis noen tar til ordet for at det er en menneskerett å rope sine bønner utover en bydel, ja, så blåser jeg i det. Sånn kan vi rett og slett ikke holde på. For det er ingen menneskerett å rope ut sine bønner over hele nabolaget. Og det er sånn at nesten uansett hva vi foreslår å komme med, så er det noen som prøver å slå menneskerettighetene i hodet på oss og få oss til å slutte å foreslå ting, fordi alt er visst en menneskerett. Det viser seg at det i veldig liten grad stemmer at det er menneskerettslig brudd. I all hovedsak så blåser jeg de som sier det. Men menneskerettighetene som sådan har jeg stor respekt for. Det har vært veldig viktig. Men det disse motstanderne våre driver med, det er å misbruke menneskerettigheter, og det har jeg ikke noe særlig sans for. Noen har jo kommet med motargumentet da, eller i innspillet da, om at hvis man skal forby bønnerop, så man også forby kirkeklokker. Hva har du å si til det? Ja, det er mye rart ved vår norske kulturarv som vi ikke bør fjerne, fordi det er viktig med kulturarv, så er det mye rart med andres kulturarv som vi ikke bør innføre. Og det tror jeg vi skal tørre å være såpass ærlige på, at det er forskjeller. Det vi har oppvokst med og levd med i 1000 år, det har kanskje en verdi. Det sier noe om oss, og det skal vi fortsette å ta vare på. Like mye som vi tar vare på gamle bygg fordi det er gamle bygg, så skal vi ta vare på kulturarv fordi det er kulturarv. Og så er det forskjell på bønnerop fra islam og muslimer som ikke har den forankringen i Norge, og som vi heller ikke trenger å prege bybildet mer enn det som er. Så det er en forskjell på de tingene. Jeg mener at det må vi tørre å si. Noe skal vi ta vare på, og andre ting skal vi ikke innføre. Vil du egentlig ha mest mulig av islam vekk fra det offentlige rom? Jo mer tro blir en privatsak, uansett hvilken trosretning det er, jo bedre er det. Det er sånn at hvis man blander sin religion inn i politikken, inn i jobben, inn i familie, hvis du blander religion med alt mulig du gjør, og religion blir en så viktig del av deg at du ikke kan leve et helt normalt liv, så blir det et problem. Er det ikke en sånn tendens i islam til at det er enten eller, alt jo, eller ingenting? Det er det. Og det er et problem. Derfor mener jeg at man skulle fokusert litt mindre på sin trosutøvelse, og litt mer på arbeid, sosialt, den type ting. Det hadde nok muslimer... Det er jo en oppfordring, men du som politiker kan jo også foreslå ting som faktisk kan vedtas. Hva kan vi gjøre i Norge hvis de av oss som da er litt bekymret for islam, for å si det sånn, for å skape en realitet som stemmer mer overens med den utviklingen vi ønsker at Norge skal være i når det gjelder islam. Hva kan vi tillate oss å forby, er vel spørsmålet mitt. Ja, altså, jeg liker ikke forbudslinjen spesielt godt, og vi kan ikke vedta hvordan folk skal leve livene sine, men vi kan oppfordre til. Men det er noen ting når det kommer til
viktige spørsmål, sånn som dette med bønnerop, så tror jeg det viktig å være veldig tydelig. Når du kommer fra kirkesamfunn og kristeneliten i Norge, som hele tiden skal tilrettelegge og forstå seg hjelp på alt mulig nytt som vi ikke trenger. For eksempel at man skal gi bort kristne helligdager til muslimske helligdager, som faktisk har blitt foreslått noe nylig, så må vi være veldig tydelige og klare på at det er ikke greit. Det er ikke sånn vi skal holde på, og det har ingenting for seg. Er de for snille? Ja, det er naivt, og det er en helt misforstått måte å drive med integrering. Jeg vet ikke hva de prøver på, men det er en misforstått måte å hjelpe til på, eller integrere, eller hva de nå enn prøver på. Jeg vet det at hvis vi skal drive integreringspolitikk, hvis vi skal drive med inkludering, hvis vi skal få noe til å fungere, så må vi slutte å gjøre mer av det som ikke funker. Nå har vi prøvd så lenge å gjøre massevis av ting som har gode hensikter, men som vi vet ikke funker. Det er alltid svaret mer tilrettelegging, mer hjelp, mer stønad. Det er de svarene som vi vanligvis gir. Men jeg vet, og det har jeg sett fra politikken i Drammen, at så fort vi begynner å sette klare og rimelige krav, det er det eneste som funker. Vi fjernet jo rundt 50% var det vel, av alle unge sosialhjelpsmottakere mellom 18 og 24 år ved å gjøre ett grep i Drammen i 2013. Det var at vi innførte aktivitetsplikt, at du måtte jobbe og møte opp dagen etter du kom på sosialkontoret. Du måtte møte opp hos Kirkens Bymisjon og begynne å jobbe. Det fjernet nesten halve køen, og det er det som funker. Men er det ikke, i 2016 så meldte du deg ut av statskirken, og du, jeg skal si, hva var det du begrunnet det med, at det var blitt en interesseorganisasjon for sosialistisk politikk? Jeg ønsker ikke på noe som helst måte å være en del av det lenger, på grunn av at kirken har blitt en, i hvert fall ledelsen ved kirken, har blitt overdommere for hva som er et godt og dårlig menneskesyn. Og de mener at jeg har et dårlig menneskesyn fordi jeg har vil ha en streng innvandringspolitikk. De har gjort seg til sånne moralske overmenn som kan si noe om at ifølge kristendommen så er det og det og det, altså den og den politiske retningen, et godt menneskesyn, mens andre politiske retninger ikke er et godt menneskesyn, og da har de surret seg bort i noe som er helt galt, som er helt feil, som ikke de bør holde på med. Men ligger det ikke litt innebygd i kristendommen og vende det annet kinn, og at det er liksom denne grunnholdningen som jo har spilt seg ut da på innvandringspolitikken, også er, hva skal jeg si, dypt historisk forankret, og motsatt kunne man også si det at det er jo for så vidt sosialismen som er kristen i sin natur, at de henger veldig, veldig sammen. Åpenbart mange i kirken som mener det, at kristendommen er sosialistisk, det legger jeg meg ikke så mye opp i egentlig, fordi jeg er ikke spesielt kristen selv, og har bare støttet opp under mye godt arbeid kirken har gjort. Men med de stadige uttalelsene som har kommet og angrep på en politikk som vi fører, og da blir stemplet som en som har et dårlig menneskesyn, det ønsker jeg ikke, og da har kirken gjort noe som jeg mener ikke er greit i det hele tatt. Alvorlig misoppfatning blant store deler av samfunnet, at den gode, myke siden den tilhører venstresiden, mens den litt harde siden den tilhører høyresiden. Og det er en stor misforståelse, fordi hvis man ser på innvandring da, for eksempel, og den politikken som venstresiden ønsker å føre, den hjelper ikke flest mulig mennesker. Det er den politikken. Tror de det selv? Jeg vet ikke. Da følger man fryktelig dårlig med i så fall. Jeg tror kanskje dessverre at veldig mange velgere blir litt lurt til å tro på dette, men hvis man følger litt med i politikken, så ser man fort at hvis målet er å hjelpe flest mulig mennesker, så må vi legge opp innvandringspolitikken totalt og begynne å hjelpe de som nå sitter i flyktningeleire og ikke får mat, de som dør av sykdom, de som ikke får skolegang, de som ikke får tak over hodet, på grunn av at vi bruker opp alle pengene på grunnløse asylsøkere i Norge. Det er hjerterå politikk som ikke jeg kan fatte og begripe at man skal forsvare. Det er en
naiv, dumsnill politikk? Jeg ikke uenig I det du sier om at vi har en naiv og dumsnill politikk, men hvordan kan det ha seg at en naiv og dumsnill politikk støttes opp under av en så stor del av befolkningen? Og det jeg vel egentlig spør om, har vi et problem med skolesystemet vårt og sosialiseringssystemet vårt I Norge? Som, skal jeg si, legger til rette for at mennesker ikke forstår realiteten rundt seg? Det kan være at vi har det. Og jeg helt overbevist om at store deler av skole- eller utdanningssystemet, jeg tror det blir verre jo høyere opp I utdanningssystemet du kommer, så det en ganske systematisk indoktrinering av nettopp det bildet vi nå snakket om, at den myke gode siden på venstre siden. Og det kommer litt an på hvilke fag og studieretning du tar, men det mye som tyder på at det et problem. Når den viktigste saken for flest velgere I Norge var innvandring I valget 2017, og de fleste velgerne mente også at det var FRP som hadde den beste innvandringspolitikken, så viser valgresultatet at veldig, veldig mange velgere de stemte på partier de var helt uenige I den viktigste saken. Så folk må begynne å stemme mer på de partiene de enige I den viktigste saken for at det skal bli en endring. For det veldig mange, flere enn de som stemmer på FRP nå, som enige I vår innvandringspolitikk. Det en oppfatning som media liker å spre, det en oppfatning som venstresiden liker å spre, hva som egentlig rører seg på innvandring, mens virkeligheten noe ganske annet ofte. Og hvis du ser på hva skal jeg si, utviklingen av opplysningen I det norske folk, føler du at det går I riktig retning? Etter at jeg kom inn på Stortinget spesielt, og har begynt å se ting ordentlig innenfra, og se hva enkelte får seg til å si mot bedre vitende, at enkelte deler av det store bildet blir systematisk underkommunisert, så jeg ikke beroliget på noe som helst vis. Og de fleste velgerne generelt, de går rundt med den oppfatningen og tror at nå FRP strupet inn på innvandringen så mye at vi har en hjerterå iskald innvandringspolitikk som gjør at ingen får hjelp og beskyttelse. Det det bildet som venstresiden skaper, som disse organisasjonene skaper, og som media skaper, mens virkeligheten noe helt annet. Vi har etter Sverige vært det land I Europa som har tatt imot flest, sett I forhold til antall innbyggere. Vi har en raus politikk på veldig mange områder. Det veldig mange familiegjenforente som kommer. Vi har ikke stengt grensene I det hele tatt. Mens folks ønske om å hjelpe og være snille gjør at de veldig mange dessverre tror at vi har gjort ting som ikke tilfelle. Og det fører til at de stemmer på partier som de faktisk ikke helt enige I, for det bildet noe annet enn det som blir kommunisert. Jon Helgheim, tusen takk for at du kom til Reset. Takk for at jeg fikk komme.